Trygve, du er ute med en ny bok. Hva var det jeg sa 2? Er du redd for at folk ikke hørte hva du sa første gangen? Nei, men det er 15 år siden den første boken kom. Og da var det 600 lederartikler som sto på trykk. Og så tror jeg på en måte at man har glemt det som sto der. Man går ikke og husker i 15 år på en leder jeg har skrevet. Men det er jo interesse for da de lederne fortsatt. Og da er bok nummer 2, altså Hva var det jeg sa 2? Den er aktuell nå. Med 750 ledere over 1623 sider. Og den boken er jo da en samling av dine beste og kanskje mest engasjerende ledere. Ja, om de er de beste er jeg jo ikke sikker på, for det er da Jone Frafjord i Finansavisen som har valgt ut lederne, slik at jeg ikke skulle liksom være med på det, ha en viss armlengdes avstand, tilfelle jeg var veldig glad i noe jeg hadde skrevet den gangen, eller spesielt opptatt av noe annet, og han syntes at det kanskje var bedre i en pakke å plukke det han ville. Så han har gjort det på helt eget ansvar. Han sier frihet under ansvar, at det er den måten Trygve Hegnar er leder på. Ja, det kan du godt si faktisk, men jeg har ikke hatt noe med utvelgelsen å gjøre. Jeg tror det er et godt utvalg, og det er sånn stikkordregister og alt mulig der, så det er lett å finne frem, og det er mye å ta. Du skrev din første lederartikkel i 1971. Husker du hva du skrev om da? Ja, det har jeg faktisk ikke sjekket, men det kan tenkes at det var Fantomet eller noe sånt nå. Det var en av de første var om Fantomet i en politisk artikkel da, om Senterpartiet. Og det 1971, det året, hva var det som, hvordan har Trygve Hegnar endret seg fra 1971 til 2018? Ja, jeg har endret meg, jeg ble eldre for det første, men kanskje mer erfaren og kan litt mer. Altså, ved å jobbe med journalistikk, økonomisk journalistikk, så blir man flinkere hele tiden. For du må jo da, hver gang du skriver et annet, så må du sette deg ned tema, finne fakta, finne personene, finne organisasjonene. Og se trendene, slik at jeg har blitt bedre, men jeg var jo ikke vant til å skrive ledig den gangen, og den gangen var det da i Kapital, og det var da hver 14. dag, så det var 2 ganger i måneden. Og så har jeg endret meg i den forstand at jeg da skriver nå både i Kapital og Finansavisen, og Finansavisen kommer jo da i oktober 1992. Og da blir det ganske hektisk, slik at jeg har lang erfaring med å skrive. Det samme tema grunnlaget i og for seg, men jeg har forandret meg fordi jeg kan mer, og så går det litt lettere å skrive i Finansavisen enn det gjorde den gangen. Altså, du nevner jo Jone Frafjord, som har valgt ut lederartiklene som er i boken for deg, og han skriver om deg i forordet. Og han sier at hvis man vil se Trygve Hegnar ordentlig sur, så skal man spørre om han har skrevet lederartiklene selv. Ja, har du det? Det er et veldig godt poeng. Nei, jeg blir ikke sur, men jeg blir liksom sånn, jeg blir litt matt hvis folk spør meg om jeg skriver det selv, men det er på en måte også litt ros. Altså, det er litt ros til min arbeidskraft, at man tror at jeg ikke har skrevet den selv, at jeg har fått hjelp av mange andre til å skrive. Fordi i aviser normalt så er det jo slik at da har man redaktørkolleger. Det kan være 4-5 personer som da skriver kanskje hver annen eller hver tredje uke. Da kan man gå og ruge på tingene, få en idé, tenke seg om og skrive da, i ro og mak, jeg leder. Jeg må da skrive hver dag, hele året, i ferier og alt som er. Den eneste dagen ikke kommer ut av avis er jo søndag, men alle de andre dagene, altså 6 dager i uken, så må jeg skrive det til avisen. Og så kommer da Kapital ut hver 14. dag fortsatt. Det betyr at jeg skriver også da en ledig kommentar, en kommentar der, slik at det er 2 artikler i hvert Kapital. Så det blir ganske mye. Og da kan man jo tenke seg da at dette gidder han ikke gjøre selv. Han har da et kollegium bak seg som da hjelper til å skrive. Det ville ikke vært helt unaturlig, men jeg skriver alle selv. Så da tar Trygve Hegnar aldri ferie? Nei, det er jo fælt å innrømme det. Det er jo litt teit å si at man aldri har ferie. Jeg har aldri ferie fordi at jeg da, i sommer, hvor det var 6 uker med sol og varme og alle hadde gått, så må jeg skrive ledere til alle dager, og på søndagene skriver jeg da ledere til mandag. Så jeg er jo på jobben her da, for smeste da, når jeg ikke har ferie, da, så er jeg på jobben her 6:30 søndag morgen for å skrive ledere til mandag, og så må jeg ha litt fri på, i løpet av dagen søndag. Derfor begynner jeg tidlig. Og når jeg er på ferie, så må jeg skrive da. Avisen kommer ut, stopper jo aldri, slik at i realiteten så har jeg egentlig aldri ferie en hel dag. Og når begynner en vanlig arbeidsdag eller feriedag på Trygve Hegnar? Nei, altså jeg er så gammel at man våkner jo tidlig, så jeg står jo opp 5. Og så begynner jeg å lese aviser, og så løper jeg til jobben sånn 6:30-7. Og så leser jeg flere aviser der, slik at jeg skal da før redaksjonsmøtet begynner klokken 9 i Finansavisen, så skal jeg ha lest 8 papiraviser og 4-5 nettaviser. Det er ganske mye, og det trenger jeg for å være god til redaksjonsmøtet, og for å liksom evaluere hva de sier og så videre. Så dagen begynner tidlig, og så blir det veldig mye da, nyhetssendinger om kvelden. Og så skal man skrive neste dag igjen. Så stopper det ikke. Så den eneste dagen jeg ikke skriver er faktisk lørdag, men det bruker jeg til å lese det jeg ikke har fått lest i uken som har gått. Og da ligger det haver med tidsskrifter og fagstoff og så videre som jeg skal lese i løpet av lørdagen. Og det begynner jeg med da, som ved 7-tida, og så er jeg ferdig sånn med
2-3-4-tiden på lørdag. Det er den arbeidsfri dagen. Men lederartikler, de har jo en evne til å skape ofte stort engasjement, men hva er det som engasjerer, hva er det du leser som engasjerer deg mest? Hvilken avis eller magasin er det du synes er mest inspirerende, eller som får deg til å le, eller trekke på smilebåndet, eller engasjerer Trygve Hegnar mest? Det er et godt spørsmål. Altså, de som får meg til å le mest, det er Nasjonen. Jeg er kanskje den ivrigste leseren av Bøndenes egen avis. Men jeg får masse ut av Klassekampen også, som har blitt en ganske god avis. Og der er det jo altså stoff fra økonomi litt generelt, da. De er litt for dårlige på det foreløpig, men fagforeningsstoff fra organisasjonen og nyheter fra selskapen som ikke kommer i vanlige aviser og så videre. Og så er det da de som er opptatt av økonomisk politikk, som er da knyttet til Rødt eller Kommunistpartiet eller redaksjonen i Klassekampen, som er litt på venstresiden. Og de sier ofte mye rart, men har ofte gode innspill og spørsmål, og så har de merkelige svar. Og da synes jeg, kan jeg si liksom, å herregud, og så kaster jeg meg over meg PC-en, og så skriver jeg en ledig ganske fort. Og hvis jeg er helt opprørt for stoff, og jeg ikke vet hva jeg skal skrive, så leser jeg Nasjonen to ganger. Og da dukker alltid opp noe tull i Nasjonen, som jeg da kan lage noe ut av, fordi at de representerer landbruket, men de har ikke peiling på økonomi, har ikke peiling på tall, har ikke peiling på statistikk, og vrir og vrenger på alt mulig, slik at det skal passe bønner i enhver sammenheng. Og da, hvis jeg kan ta fatt i det, så synes jeg det er gøy. I den boken du har foran deg, og var det jeg sa to, så er det 750 lederartikler. Hvilken av disse lederartiklene er det du husker best? Det klarer jeg ikke å svare på en gang, faktisk. For når man har skrevet det, så legger jeg det bak meg. Altså, den lederen jeg husker best av alle jeg har skrevet, og det er da, nå har jeg skrevet ca. 10.000, da. Det er ganske mange. Og legger de etter hverandre rundt ekvator eller sånn, da. Men den jeg husker best, som skapte mest oppstyr og som varte i årevis, og det er nesten rart at en leder kan leve i flere år, det var en leder jeg skrev på 80-tallet i Kapital om da, det jeg kalte da, bananplantasje i Tyssedal. Og det var, i kortet så var det da, en leder som gikk på det at staten skulle bruke et par milliarder kroner på å etablere eller finansiere da, et nytt sånn aluminiumsverk eller aluminiumsverk i Tyssedal. Og jeg regnet på det og fant ut at det var helt galskap, fordi at det var så mye penger som skulle investeres, så jeg tenkte på alternativkostnaden. Ved at man da for eksempel bare tok pengene og satte de i banken, fikk rente på de og ga bort da det til folk, så de kunne da jobbe, få penger uten å jobbe faktisk, lønte det seg, og, eller man kunne da bruke pengene, man da fikk av seg pengene i banken, og bruke det på en bananplantasje, og det ville være mer lønnsomt å produsere bananer enn aluminium, og de ansatte ville nesten ikke behøve å jobbe for å få de samme pengene, og det folk skjønte ikke det, at man kunne tenke at de pengene som kom fra staten, da, det var den gangen, tror jeg det var 1,5 milliarder kroner, at man kunne tenke seg at de skulle brukes på noe annet, at de kunne settes i banken, da i banken gir en viss rente, og den renten fordeler på alle de 150 som skulle bli ansatt der. Og det er liksom noe mange at man liksom måtte tenke på alternativkostnaden, at pengene kan brukes på en annen måte til noe annet, og også da faktisk at det ville lønne seg, at det ville lønne seg med bananer i Tyssedal. Det sjokkerte folk, og den levde i årevis. Den burde leve ennå. Er det en lederartikkel du angrer på at du har skrevet på? Skrevet? Det vil jeg ikke svare helt konkret på, men det er noen ledere, men ikke mange av de 10.000, så det er det av, la oss si, 4-5 ganger eller sånn, og i løpet av alle disse årene. Det er ganske mange år da, fordi at Kapital var 71, det er 47 år eller sånn siden. Så har jeg angret på noen, at kanskje formen ble litt hard, og at det ble litt sånn skarpt. Altså, jeg liker jo skarpe ledere, men at det liksom ble unødvendig skarpt, så jeg har angret på det noen ganger. Ja, når jeg ser det etterpå, så burde det kanskje vært litt annerledes, men det er ikke ofte. Jeg skriver ikke liksom ut av det blå. Altså jeg prøver å tenke meg om å skaffe tall og fakta, det blir litt research, og så skal jeg finne ut hva jeg mener. Holdning til det spesielle spørsmålet, et skattespørsmål, et politisk spørsmål. Skal det ha arveavgift, skal man ha eiendomsskatt, eller er regjeringens politikk når det gjelder investeringer og reduksjon i selskapsskatten, er det galt eller feil, som jeg kunne fakta. Så må jeg finne ut hva jeg mener om det, og så må jeg ta et standpunkt, så skriver jeg det, og da er det sjelden jeg har grunn for å angre på det etterpå. Det er sjelden. Jeg hører det sikkert litt teit å si det, men kunne sagt at jeg angrer ofte, og jeg er veldig lei meg og sånn, men det er jeg ikke. Noen av lederne dine er likevel svært personfokusert. Hvordan opplever folk å bli omtalt på Trygve Hegnars lederplass? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg tror mange synes det er litt, sånn, litt krevende, og det er litt ubehagelig hvis de da... Altså hvis man står sentralt i et spørsmål, da, enten det er skatt eller politikk, eller sosialpolitikk, eller velferd, eller luftfartspolitikk, eller konkurransepolitikk. Det er jo at jeg skriver om alt mulig. Hvis man står sentralt i det, og har lagt frem en forslag inn i det, så må man stå ved det. Da må jeg kunne kritisere det som jeg vil.
Men jeg tror nok det at noen synes det fra det private næringsliv, ikke det offentlige, ikke politikere, men fra det private, så synes ofte næringslivsledere det at det ganske tøft å bli da angrepet helt personlig hvis de har sagt eller gjort noe, eller resultatene kjempedårlige, eller de har liksom ønsket seg monopolsituasjoner, eller hva det måtte være, så tror jeg en del næringslivsledere ikke liker det i det hele tatt. Husker en gang for mange år siden, Kapital hadde en forside hvor da de omtalte en næringslivsleder innen treforedlingsindustrien, og så hadde vi et sånn rødt, en rød strek som da begynte opp til venstre og gikk ned til høyre, som visste at de som gikk nedover med selskapet, Borregaard den gangen, og han da truet med en jurysak, for han mente det var injurierende å ha en rød strek over nesa hans på forsiden. Han likte ikke det vi skrev. Du jo med på å sette dagsorden med disse lederne. Det noe du angrer på at ikke du har skrevet om, eller som du burde ha skrevet enda mer om? Nei, det det ikke, men det mange ganger jeg har blitt bedt om fordi jeg har skrevet et eller annet, og det kanskje en eller to ganger i uka, så jeg har blitt bedt om da å komme til Dagsnytt 18, som et kjempebra program, hvor folk gjerne vil delta, og de finner frem til masse flinke mennesker, og temaet blir tatt opp hver dag. Men jeg har ikke hatt tid til å delta. Så jeg angrer på at jeg liksom da har prioritert sånn at jeg ikke har rukket å være med i radiodebattene. Det burde vært mer av. En god leder, det en leder som fører til debatt? Ikke nødvendigvis. Altså, hvis jeg synes det viktig å få frem et budskap, få se på nye tall på en annen måte, eller sette ting i en sammenheng som andre kanskje ikke har sett, så er jeg ikke så veldig opptatt av at det blir debatt etterpå. Det er jeg ikke. Men hvilke elementer må være på plass for at du vet at der, nå sitter den? Nei, det er at i første rekke så er det at jeg får frem noen tall som andre ikke har sett, noen sammenheng ikke har sett, at Er det virkelig så det er? Er det de tallene, det høres jo helt vilt ut, eller hvor kommer de fra, eller hvordan setter de? Altså tall som settes i en annen sammenheng, slik at man forstår et økonomisk problem bedre, det er det beste jeg kan gjøre. Men du har altså 7 daglige lederartikler i seks daglige lederartikler i Finansavisen i uken, i tillegg til lederartiklene i Kapital. Og en kommentar i Kapital, slik at de enkelte og ukene... Og du mener noe på Hegnar TV hver dag nesten, Trygve? Ja, men det er litt lettere på Hegnar TV, da, for det er det kortere, og så er det ting som da kanskje har vært i debatten allerede, og så videre, slik at det er ikke helt nye ting vi tar opp når vi snakker sammen, så tar du opp det som du tenker på, og så svarer jeg på det, og så videre, slik at det er litt lettere i Hegnar TV, men det skal sies, man skal være forberedt. Jeg synes ikke, jeg ville aldri gått i Hegnar TV og hatt en samtale med deg om det som foregår, uten å kunne børsene, kursene, valutatingene, og hva som skjer i de store selskapene, slik at man må kunne masse for å gå i Hegnar TV, men det er ikke på lederplass, så må jeg liksom da skrive det ned. Og det tar tid. Det tar tid å sjekke fakta, det tar tid å skrive det, og så kommer det på trykk. Men 47 år med meninger om absolutt alt, blir du aldri lei? Mange spør om det. Jeg ble faktisk litt lei her forleden. Det første gang på 47 år jeg ble lei selv. Og det var det jeg skulle vært i Cannes på en sånn båtmesse, fordi jeg har noen greier innen båtindustrien. Og jeg skulle reise på en torsdag, være tilbake søndag kveld, og da plutselig fant jeg at torsdag så hadde jeg 4 uskrevne artikler. Jeg måtte bare kaste kortene, jeg kunne ikke reise, jeg måtte på hotell og flybilletten og sånt. Jeg måtte bli på jobben. Og da tenkte jeg liksom at det er litt trist at jeg ikke kan ta 2,5 dag i Cannes, fordi at jeg ikke klarer å gjøre jobben ordentlig. Men Trygve, denne boken veier over 1 kilo. Ja. Er det nødvendig at den skulle være så tung? Ja, den er faktisk lettere enn den så til å bli, for vi har gått ned papirkvaliteten, tynt papir, for å få plass til 700 ledere, 750 ledere. Det kunne vært mindre, det kunne vært halvparten. Det er veldig sjelden at folk gir ut bøker med ting de skriver om som er på 1600 sider. 1623 sider, eksakt. Det kunne godt vært mindre, men hvis man først skulle gjøre det, så var det et poeng at forrige boken kom, hva var det, sa en, så var det liksom 600 ledere, for jeg har fylt 60 år, og så er jeg blitt litt eldre nå. Så skulle man få med da lederen for alle de årene, så det kunne vært 100 ledere, eller 200 ledere, eller 300 ledere, men nå er det 750. Og så er det et fantastisk stikkordregister som er laget av Jone Frafjord. Og det gjør det lett å lese boken, du kan slå opp hva du vil, hvilket tema du vil, hva du en kan tenke deg, så finner du det bak i boken, og så kan du lese. Men det kunne vært halvparten. Hvilket stikkord tror du flest kommer til å slå opp på først? Er det boliglån? Ja, det er et godt poeng. Boliglån og skatt er det folk slår opp på veldig ofte. Ja, spør om. Folk er veldig opptatt av den løpende skattepolitikken, og der prøver jeg å være med hele tiden. Nesten før da eventuelt forslag kommer, og etter at forslagene kommer, og da er det ganske grundig å skrive om det, og det er det veldig interesse for hele tiden. Gratulerer med ny bok. Takk skal du ha.